Hallo, hallo, Nian og Dixio, og velkommen til No Man's Sky. Jeg er på denne her desert-planeten, fortsatt, og har bare hentet inn litt sånne blå krystaller, sånn at jeg kaller bensin og sånn. Jeg er nødt til å bygge en base i denne episoden her, så vi får komme oss videre. Beklager at det ble litt rot i episoderne mine her, men ting kom litt i veien. Så i dag blir det en episode, og i morgen så blir det dobbelt episode for å gjøre opp for det at det ikke var episode på onsdag. Så vet dere det, ok? Så to episoder i morgen. Skal vi se. Vi må bygge en base. Så hvor skal jeg bygge den basen hen? Jeg skulle jo hatt et litt mer flatt område. Jeg lurer litt på om den der basekomputeren faktisk flater ut området. Men planeten her er jo ikke akkurat så flat da, ser jeg nå. Der er jo kanskje noe plass ned på der. Farlig plante. Hva i alle dager? Vi tar basen her med. Ok, så find a suitable area and deploy the base computer. Ok, så base computer. Det er den. Så vi setter den der, missing components, chromatic metal. Så, ok, jeg trenger 25, ja, jeg trenger 25 til. Der har jeg 25, hiver det inn i inventoryen min, tar den inn i inventoryen, og så plukker jeg opp den, for knapp. Sånn, ok. Og der. Dette blir basekomputer-tingen min. Register the land as your own. Use the base computer. Ok. Den er god. Searching cartographic archives. Det var et vanskelig ord. Universal archive search reveals no prior claims on this site. Sonar test confirms site is suitable for construction. Claim site. Ja, takk. Ok. Nice. Det ser ut som det er flate områder sånn mot vest der da, men det er noe sånn. Så nå har jeg... Nå har jeg claimet området her, så search base computer archives. Så jeg må inn i datamaskinen igjen, tydeligvis. Accessing log from previous user. Entry, bla bla bla. Storms sweeping across, but construction supplies low. Depositing shelter plans while need to back soon. Okay. Extract plans. Wooden wall. Okay, så nå kan jeg lage meg en liten trebase. Sånn trehutter. Skal vi se. Bases provide shelter from harsh planetary conditions. Recharging hazard protection. As your base grows, it will grant access to many advanced technologies. Ok, så det virker som om du faktisk er nødt til å bygge base i det spillet for i det hele tatt å komme deg videre. Målet er jo å komme deg til midten av galaksen. Men det jeg trenger, det er litt carbon. For vi trenger carbon for å lage ting, altså vegger og sånn. Så jeg bare henter inn masse carbon, og så skal jeg ta og analysere den, for det... Han gir meg visst to typer ressurser. Au, jeg ble skadet av et eller annet. Substance recorded to catalog. Jeg tror det var... Ja, cactus flesh. Ok. Jeg aner ikke hva man skal med cactus flesh, men her er det nå. Og så liksom tenker jeg på en ting når det kommer til det spillet her nå, så jeg lurer på om jeg har gjort en endring på. Skal vi se. Sentinels. Isolated. Er det ikke på denne planeten, kanskje? Jeg bare tenker på det at jeg har liksom ikke sett noen sånne små roboter enda. Jeg har kanskje sett en eller to, tror jeg. Jeg er litt usikker. Mens før så føler jeg liksom de var overalt. Og de var faktisk ganske plagsomme. Så jeg aner ikke. Jeg vet ikke. Ok, nå har jeg en del wood, carbon. Så nå kan jeg lage wood. Nei, farlig plante. Åh, jeg trodde det var basekomputeren min. Se, han har kamuflert seg som basekomputeren min. Han er jo helt lik. Han er helt lik. Er han ikke det? Hvor er basekomputeren min? Jo da, det ser ut som den samme nesten. Ok. Construct a shelter for protection against hazards. Build foundations from wooden floor panels. Ok, greit. Wooden. Også wooden floor. Oi, plasserte jeg den nå? Åja, ok.
Skal jeg vet liksom ikke hvordan... Åh, da kommer storm. Vi må bygge fort. Jeg vet liksom ikke hvor stort jeg trenger. Men skal vi se. Vi må ha en dør en eller annen plass. Jeg tenker vi setter en dør... Vi setter en dør... der. Og så tar vi vanlige vegger der. Vent litt. Hva skjer? Hvorfor... hvorfor bygger han ikke den veggen her? Der ja, what? Jeg skjønte ikke helt hvorfor han ikke bygde der, men... Uh-oh, nå er det storm nå. Missing components. Uh-oh! Nei. Nei. Jeg aner ikke hva som skjer på den planeten her når det er storm. Wow, det ble veldig varmt faktisk! Det ble jo nesten 100 grader Celsius! Ok, det er litt kult. Det er faktisk råkult. Forhåpentligvis så varer ikke den stormen her så veldig, veldig lenge. Det er mulig jeg faktisk må springe tilbake til skipet mitt, for det... Dette her ble veldig varmt. Jeg vet, jeg får beskjed om at jeg har full inventory, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det. Jeg må bare hente inn masse, jeg, og så... Prøve å lage meg en kasse eller et eller annet å lagre ting i. Kanskje? Ok. Vet dere, nå trenger jeg faktisk litt grann sodium her, eller så går det galt. Sodium. Sånn. Og så trenger jeg jo faktisk oksygen. Det begynner å bli litt av. Sånn. Ok. Tilbake til basen min. Nå er det behagelig 15 grader. Ok, men vet du hva, det er helt greit det. Det er ganske bra temperatur det. Skal vi se, det var feil. Oi, feil knapp. Jeg skal ha vegg. Jeg skal... Kan jeg plassere flere vegger om gangen? Nei, det ser ikke sånn ut. Sånn, sånn. Ja, men jeg trykker jo... Hvorfor? Jeg skjønner ikke helt det byggesystemet her, jeg. Liksom, må jeg trykke midt på? Er det det som er kluet? Åja, ok. Jeg må bare passe på at jeg trykker midt på sånn. Tydeligvis. Sånn! Da er basen min ferdig. Flott. Se her. Temperaturen går opp på innsida. Haha, stilig! Ok, kult. Men vi må jo ha lys og sånne ting her nå da, etter hvert. Litt av trehutter min. Men, vi skal inn her. Base computer log updated. Return to the base computer. Yes, den er god. Bla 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 bla. Bla bla bla. Skal vi se. Construction largely a success. Recovered salvage data from nearby plants logged. Scans indicate additional subterranean devices. Beginning search. Whoever recorded these logs evidently had some success. I have access to the plants, and perhaps I can learn from their efforts. Okay. New building plot learned. Ooh, construction research unit. This field deployable research module allows the user to convert old or damaged technology modules into advanced construction blueprints. Okay. So... Det jeg må gjøre da. Advancement, bla bla bla. Pure ferrite. Deploy portable refiner. Ok, kan jeg sette den innendørs? Det er vel ingenting som tilsier at den må stå ute, liksom. Liksom, kan jeg sette den... Skal vi se. Tech, portable... Portable refiner. Ok, kan jeg sette den for eksempel der? Ja, da, det funker bra det. Og så hiver vi inn litt carbon. Og så var det ferrite dust. Jeg vet ikke hvor mye det var jeg trengte, men vi tar cirka halvparten der med. Cirka på 50%. Så der omtrent. Sånn. Og så hva mer trengte jeg? Craft carbon nanotubes. Ok. Carbon nanotubes. Det har vi der. Deploy construction research unit. Den er god. Skal vi se... er det den? Det er den. Ok. Hvor skal vi ha den her da? Vi setter den... setter den der.
Ok, jeg aner ikke hva jeg holder på med her nå, folkens. Analysis unit online. Diagnostic suggestion. User should recover salvage data from buried technology. Equip and utilize an analysis visor. Research buildable technology. Research structures. Buildable technology, muligens? Hva er dette her da? Er dette her nytt? Core habitation tech. Så det er liksom tech 3 på... Så jeg kan få wooden power door og greier. Jeg liker glass panel. Or metal wall, concrete wall. Men base teleport module, a personal teleport device, allowing the user to move quickly between their constructed bases, as well as any space station terminuses connected to their network, blah, blah, blah. 2 ganger salvaged data, og det har jo ikke jeg. Så jeg er nødt til å finne... Salvaged data. Okay. Explore the planet and locate buried technology. Recovered technology can be spent on new construction parts. Use an analysis visor to locate buried technology. Cycle multi-tool modes with G. Okay. Så jeg tipper det er det symbolet jeg ser nede til høyre der. Jeg må se etter. Altså det symbolet der faktisk. Så vi tar tak i den. Og så må vi egentlig bare gå og... jeg trodde det var hull her. Så må vi egentlig bare gå og grave der, tenker jeg. Ok, nå begynner det å bli litt interessant her, vet du. For nå skal vi begynne å oppdage nye ting og gjøre nytt og sånne ting. Og det liker vi. Destination reached. Ok, så han skal være unna her en plass. Jeg bare graver meg ned. Ja, se her. What this? Kan jeg skanne den? Nei, ok. Da bare plukker man opp. New item recorded to catalog. Salvaged data. Ok. Salvaged data. Man fikk 2 stykk. Det er akkurat det vi trenger det. Tror jeg. Jeg vet liksom ikke hva jeg skal lage da. Spend the salvaged data at your construction research... Ok. Åja, det står jo Firestorm faktisk. What? Ok, spend the salvage data, blablabla. Her er det en cave. Her er det veldig cave. Ok, kult. Jeg hoppet dette ned. Ok. Hei, jeg har gått 8000 meter, tydeligvis. Nå ble det stabilisert. Nå har jeg en veldig lokal firestorm, tydeligvis. Men ja, kan jeg få lov å lese det der nå? Spend salvage data at a construction research unit. Use the data to learn new construction blueprints. Nå kom stormen igjen. Ok, så det virker som om jeg bare kan lære meg hva enn jeg vil, bare for å komme videre i tutorialen. Men jeg tenker liksom, det kan jo være lurt å lære dette her med den portalen. Sånn at vi alltid kommer oss tilbake til basen vår igjen. Så inn her, og så... Det er litt sånn teit at jeg må trykke meg gjennom her hele tiden. Skal vi kjøre sånn. Og så den. Vi trenger metal plating, carbon nanotubes og sodium. Jeg tror ikke vi trenger det. Jeg tror bare det er for å lage den og ikke for å researche den. Ja, da fikk vi den. Ok, a personal teleport device. Blablabla, det vet vi. Your base can be renamed. Interact with your base computer to name your base. Ok. Firestorm. Vi skal kalle denne basen her for... vi skal kalle den for så mye som... 3-basen min. Der har vi det. Accept. Ok. Craft metal plating. Ok, det ser ut som vi må lage denne teleport-greiene nå, så da må jeg lage metal plating. Og det skal ikke være noe problem. Jeg trenger 4 stykk faktisk. Craft more. Missing components, ok. Sånn, der har jeg 4 stykker av deg. Og så
to nanocarbon tubes. Men jeg har ikke plast mer. Vent litt, jeg har jo sånn rustet metal med meg, det trenger jo ikke det hele tatt. Jeg trenger en til. Har jeg nok til det? Yes. Da har vi det. Construct a base teleport module. Den er god. Jeg vet ikke hvor stor den er, så skal vi se. General base. Ok, der. Han kom til å stikke litt gjennom taket, men vet du hva, det går fint, det gjør det ikke, det er ikke noen problem. Hvordan roterer jeg? Snap, rotate. Sånn, jeg vil at den skal være den veien. Select color. Nei, kan du velge farge på alt? Altså, det er kult. Vi skal ha den. Den skal vi ha. Ok, place. Powering the base, learned biofuel reactor. Ja, for jeg lurer på om de... Altså, jeg lurer ikke lenger nå egentlig, men det har kommet strøm nå. Jeg tror ikke det var det før i spillet. Så, powering the base. Jeg må lese litt om det. Å nei, for sent. Da sto escape, trykk escape for å lese mer, men... Ja. Hva skulle jeg gjøre nå, sier du? Det var et eller annet biofuel opplegg. Skal vi se, vi må se her. Powering the base. Ok, jeg skal ikke ta lese alt dette her høyt, jeg skal bare gå igjennom det, så forklarer jeg. Ok, så etter å lese her nå, så er det sånn at vi skal kunne plassere noe som heter en power socket. Jeg vet ikke helt hvor jeg finner det hen. Jeg lurer på om vi er nødt til å så først lage... decoration! Åh, lys! Her har vi lys! Nice! Vi må jo ha lys her inne. Vi tar en lampe der. Og så tar vi en lampe inn i hjørnet der. Da ble det jo nesten koselig her. Der er jo enda mer. Skal vi se hva er... Flagg? Vi må ha flagg! Hallo! Kan vi ha flagg på taket? Ja, det kan vi! Jeg vil ha flagget... jeg kom ikke opp, vent litt. Jeg vil ha flagget på taket, det er veldig viktig. Jeg skal ha den midt oppå... Der har vi basen min. Nice, her bor jeg. Ok, men... jeg vet ikke helt hva det er jeg skal gjøre nå, så det jeg skal gjøre, jeg skal... jeg har fått the shakes. Skal vi se sånn. Vi skal gå på... milestones? Nei. Log? Her. Powering the base. Hvorfor? Skal vi se. Advanced technology requires power module to run. Process salvage data with a construction research unit. Direct the construction research unit towards buildable technology. Ok. Så jeg skal bare sjekke hvor mye jeg faktisk trenger. Skal vi se... Buildable technology. Biofuel. Der, ok. Jeg trenger bare én salvage data. Og så en save beacon nå, faktisk. Nice. Vet du hva? Dette er gøy. Jeg digger dette her. Det er så kult. Vi må ha mer salvage. Hvor er det mer salvage? Der er det en knowledge stone, faktisk. Jeg synes jeg så en... Ja, der er det en. Knowledge Stone kan være lurt å stikke innom, for der har vi... på grunn av da kan jeg lære språket til andre og sånn. Jeg prioriterer ikke det akkurat nå, men... jeg lander på en farlig plante. Men vi vet hvertfall det at det er sånne i nærheten av basen vår her nå. Men jeg kan hvertfall bekrefte det at... Den planten er farlig. Au. Ok, den planeten har veldig mye farlige planter. Det jeg i hvert fall kan bekrefte, er det at de har endret veldig den tutorialen her, eller starten av spillet. For jeg husker før, så var det sånn at du måtte hente folk ifra romstasjonen, som hjalp deg inn i basen og sånne ting. Nå virker det som de har fjernet det helt, og nå er det du selv som driver med research og bla bla bla. Det er ikke NPC'er lenger. Hva for sånn jeg skjønner det? Så jeg liker dette her. Biofuel reactor. Nice. Ok, jeg trenger metal plating.
Nei, vent! Jeg trenger... Jeg tror jeg trenger O... Skal vi se, Billable Technology. Jeg tror O jeg trenger den, Electrical Wiring. Han er gratis, den. Nice. Han er helt gratis, den. Ok, flott. Ok, så... Hva var det jeg trengte? Metal plating. Så, ok, jeg trenger litt mer ferrite dust. Bittelitt mer ferrite dust. Sånn, ok, så... Technology, power and industry. Åh, oh, wow, industrial. Vet du hva? Jeg tror de har utvidet det her spillet skikkelig nå, altså. For her virker det å være mye, mye spennende. Skal vi se, hvor skal vi ha strømmen vår hen? Vi setter strømmen akkurat der. Oi, vent litt, hva de mangler? Og jeg må lage metal plating først, ja. Stemmer det. Det kan jo være lurt. Har de bare hatt plass? Ah, den kan jeg analysere. Oi, jeg har masse kan analysere. Nice. Skal vi se, jeg skal... sånn. Metal plating. Jeg trengte bare en, håper jeg. Tech, power og biofuel. Vi setter biofuel der. Hold left control to access wiring. Vær så her, ja. Og så må jeg koble strømmen på her. Åh, så kult! Jeg digger det, men... skal jeg virkelig ha en sånn... Altså, hallo. Du må vel gå an og så lagre dette på... Altså, jeg må vel kunne legge den kabelen på en annen måte, vel? Og der til... Ja, jeg kan gjøre sånn. Ok, kult. Da er det greit. Da er det faktisk bare litt stilig. Og så, hva trenger vi inn i denne her da? Det er sikkert carbon det da, tenker jeg. Ja, vi hiver inn noe condensed carbon med. Da har vi strøm! Nice! Kan vi nå stikke til romstasjonen? Objective complete. Explore the planet and expand your base. Det har jeg gjort. Så hva nå? Hva nå? Objectives. Blablabla. Explore the planet and expand your base. Ja, men det har jeg gjort. Å, der. Base computer log updated. Ok. What this? Scanner detected unusual broadcast. Repeating 16 from the space station. Warning. End of archive. Records interrupted. The base computer archives are research... The base computer archives have reached their end. It seems there is nothing more I will learn from them. My predecessor appears to have left their base and headed to the station. Jeg vet ikke hva som skjer, folkens. Jeg kan ikke lese, tydeligvis. Okay. Investigate the space station, following in the footsteps of the base computer's previous owner. Okay. Så skal jeg fly til romstasjonen? Eller kan jeg bare springe gjennom her? Furnace empty allerede, ja. Okay. Vi trenger litt mer og bedre strøm og sånn. Da var solar panels og sånne ting. Ifølge det jeg leste. Men skal vi egentlig bare prøve å fly til... Ja da, nå ser jeg ikonet. Der. Space station, off planet. Ok, vi skal ut og fly. Vi skal ut på tur. Jeg håper bare jeg har bensin ombord her nå. Det har vi. Nice. Ok, vi skal til space station. Kan jeg bare launche fra her nå? Yes, let's go! What? Den er jo helt rund, jo! Liksom, jeg trodde de var trikanter og sånn, jeg. Om jeg kan... Ja, sånn, ja. Ok. Jeg var bare litt usikker på om jeg kunne vri skipet rundt på denne måten, men det kan jeg. Så det er jo litt nice. Så da skal vi inn her med, da. Nice! Imoia 3 Station Sigma. Ok. Find life forms to ask about the mysterious signal. Interesting.
Dette er veldig interesting. Hvor skal jeg hen? Vi stikker opp her med. Er det folk her? Ja. Her er det folk. Her er det butikker. Ok, jeg tror vi stopper her, folkens. Og så fortsetter vi i neste episode. Det blir altså to episoder i morgen. Men se her. Her kan vi begynne å endre på utseendet vårt og sånne ting. For eksempel, vi kan velge hva type hjelm vi skal ha og sånne ting. Så det skal vi også se på i neste episode. Så det skal bli litt gøy. Ok, trykk like hvis du vil at det skal komme mer. Som sagt, hvis det blir nok likes på denne her serien her, så kommer jeg til å spille inn en del episoder. Hei, nå står det folk med ski på nå. Så kult. Men ja, wow, dette her blir bare så stilig. Det måtte jo masse folk. Oi, han skulle stikke han. Ta-ta. Men ja, trykk like hvis du vil at det skal bli mer, for jeg kommer til å spille inn mer hvis folk vil ha det. Men det blir en liten pause fra episode 5 til neste episode, mest sannsynlig, så bare vær litt obs på det. Og så ses vi i morgen. Husk å smile og ta vare på alle rundt deg. Ta-ta.